Det er ikke lett. Det er så lett, ja. Det er ikke gøy lenger. Så det må steppe opp litt for å gjøre det gøy. Da har vi virkelig bekjempet Bottlefield med å steppe opp en gang til. Ja. Det er mer mot det, Bottlefield. Oh, fuck! Der ligger den, den kan dere hente. Hæ? Det var dårlig filmer for å tegne seg. Han klarte det gjennom den! Det hadde vært så tøft. Vet du, jeg får en lån. Og så fyller du dårlig, og så blir jeg sykt. Se, jeg fikk det til nå! Ser du? Det var bra! Jeg fikk latterkrampe, så jeg vet ikke. Nei, da må jeg bli sint. Singing hjelper! Ja, det gjør det! Nei, jeg vil gjøre det! Hold kjeft! Åh! Det er jo nesten ku... Den tar vi. Ja. Den andre er akkurat på kanten. Knakka nå! Can I come so far? Først en yoghurt. Melatonin box. Hva er det sånn der tavleting? Jeg måtte ha noe ting på bordet. Det er sånn. Siden jeg ikke gidder å få det til, så tar vi den. Bra jobba, high five. Det er sånn der powerbank-ting.
Du klarte det! Ja! Jeg skal få til alt! Kanel. Jeg fikk den. Yeah! Toxic waste, det skal skje! Han bare forsøk. Fingers. Watch.